Ja, i dag det 14. september 2002, og det veldig flott sommer ute, selv om det midten av september. Og i dag har Karen bursdag, og vi skal trekke inn her sånn og se hvordan selskapet går. Hele selskapet har vært og boblet en times tid bort i bowlinghallen ved Rema Storsenter. Og pakkene som dere ser her allerede åpnet. Og nå det mammaen som driver og serverer pizza i spisestua. Og der har vi hovedpersonen. Allerede. Er det klart å sende inn, Karen? Nå skal vi se på alle gjestene hvem det Kristine. Stine. Elin. Anne. Hva da? Varen. Blir filmet. Silje. Hva er Silje? Kristina. Nei! Ja, du valgte ut den. Gratulerer med dagen, Karen. Tusen takk. Det er ikke noen fremme pekte, da. Hvor gammel du i dag? 13 er til 11. Ja. Du begynner å bli voksen, jeg damer nå, vet du, alle sammen der. Vi har på meg nakka, ok? Her er det fullt, fullt rulle. Ja, ok, skal du ha? Skal du ta maten? Jeg skal ha. Det bare å spise nå. Vi skal begynne pizza, selvfølgelig. Totto og Ninni var ikke direkte gjester, men de fikk lov til å være med litt på selskapet. De fikk bowle litt, og de fikk også pizza. Vi tok mye fiskeleken av, ja. Her. Hva skal man være bryst? Hvem skal man være bryst? Vi skal se filmen. Riktig! Hun er dritdød. Åh, ja. Hvem er det som bryst? Bare ikke på meg nå. Ja. Gratulerer!